Frognmarkas venner ønsker din støtte. Siden vi ble etablert i 2007, har vi ryddet, merket og skiltet et 85 kilometer langt sti- og løypenett i Frogn, inkludert en 1,5 kilometer lang sti for forflytningshemmede. Vi har satt opp 500 stiskilt og 25 karttavler. Vi har etablert og driftet 3 biloppstillingsplasser for markatilgang. Her ser du bilder fra noen av våre aktiviteter. For å tilrettelegge for friluftsliv har vi brukt 1,6 millioner kroner og utført mer enn 12 000 dugnadstimer. Hvert år arrangerer vi 2 turmarsjer og flere mindre turer. Kart og turbok for Frogn har vi også utgitt. Våre blåmerka stier og rødmerka løyper gir en kanalisert bruk av Frognmarka. Natur og vilt får da den nødvendige hvile og ro utenfor de merkede stiene, og grunneierne unngår å få turfolk inn i plantefelt, på tunet eller ut i dyrka mark. Totalt har vi stiavtaler med 80 grunneiere. Det gir Frogns innbyggere en unik mulighet for turer i naturen. I Norge er det dokumentert at 75% av all fysisk aktivitet utført av personer over 15 år foregår i skog og mark. Skogsturer er det billigste og beste bidrag for en bedret folkehelse. Turen er gratis og tilgjengelig for alle. All tettbebyggelse i Frogn har nå direkte tilgang til det blåmerka hovedstinettet. Nå er vi fremme ved kjernen av formålet med Frognmarkas venner. Vi vil sikre en tilgjengelig natur for å ivareta den psykiske og fysiske helsa for kommunens innbyggere. En sammenhengende natur er også kritisk viktig for det regionale vilttrekket. Elgens E6 går fra Nesodden i nord til Mossemarka i syd. Blir trekkrutene avskåret, degenereres den lokale elgstammen og dør ut. Vi vil derfor ha balanse mellom utbygging og natur i kommunen vår. Det vil sikre Frogn og Follomarka mot en ytterligere fragmentering. Samtidig trygges den grønne arven for fremtidige generasjoner. Vi jobber utrettelig for juridisk bindende markagrenser i dialog med lokalpolitikere, fylkespolitikere og rikspolitikere. Vi håper derfor at du vil støtte oss med ditt medlemskap. Prisen er 200 kroner per år, uavhengig om det er en hel familie eller en enkeltperson. Meld deg inn ved å sende en e-post til redd@frognmarka.no eller via vår hjemmeside www.frognmarka.no.